Hallo, det Sara, og velkommen til kanalen min, velkommen til denne videoen. Jeg skal snakke litt og vise litt hva jeg har i fødebaggen min her. For nå jeg 39 uker på vei, snart 40 uker. Herregud, jeg tror det 40 uker om to dager eller noe sånt. Så det liksom 38 pluss 5, sånn som de regner det ut. Ja. Så jeg tenkte jeg kunne vise hva jeg har i fødebaggen denne gangen. Dette min andre baby. Jeg tror vi bare hiver oss opp i baggen. Jeg begynte å pakke den forrige uke en gang, tror jeg. Så jeg har pakket egentlig alt vi trenger her, bort fra kamerautstyr. For det driver jeg å bruke litt sånn i ny og ned. Og det tror jeg vi skal rekke å få pakket med. Litt usikker på hvor mye vi kommer til å filme på sykehuset, men jeg har lyst til å dokumentere litt mer denne gangen, siden det andre gang, og første gangen så hadde jeg egentlig ikke så veldig lyst til å filme, fordi jeg ble satt i gang og litt sånn, så hvis ting skjer av seg selv denne gangen, så er det jo kanskje litt spennende å få dokumentert det. Så vi kommer i hvert fall ta med mobil og mobilladere, og liksom kanskje Oskar bare tar med sitt lille kamera. Jeg tror ikke jeg tar med det store kamera og masse greier. Så jeg har denne ganske store baggen her, som jeg fikk når jeg jobbet på frisørsalong. Så oppi her har jeg alt til både meg, Oskar og babyen. Og litt snacks og sånn. Snacksen kan vi ta til slutt. Halvparten er liksom snacks. Så jeg kan jo begynne med det, begynne med Oskar sitt, for det ligger øverst her. Jeg har noen boksere. En t-skjorte. Og en joggebukse. Så det egentlig det Oskar skal ha med seg. Så til meg så har jeg med et par litt sånn lervete gamle sokker, som litt fluffy og gode. Som litt fine å bare gå rundt på gulvet der med. Som jeg ikke redd for. Så har jeg selvfølgelig med, disse hadde jeg med sist også, med Lily. Så de litt slitte og litt sånn sturslige nå. Men det ganske store truser, rett og slett, som går litt høyt og som svære. Jeg kommer nok til bare bruke de nettingbleiene. Men tilfelle jeg får bruk for noen truser, så det jo greit å ha. Så har jeg med to ammesingletter. De siste så gikk jeg egentlig bare i ammesinglett og joggebukse. Så jeg vet jeg kommer til å bruke det. Så har jeg med av klær som ellers, så har jeg bare pyjamaser. Jeg har med en pysj her, med bare en lang bukse og en t-skjorte. Mjuk pysj, og så kjøpte jeg en ganske mjuk og god og litt stor bukse for litt siden, som jeg tenkte også kunne være litt god å bare ha på sykehuset. Den sjukt myk, så det perfekt å bare ha der de dagene på hotellet når man vil være komfortabel. Så har jeg med en genser, langarmet, for det kan jo være litt kaldt sånn når vi drar derfra og sånn, så det greit å bare ha en genser, tenkte jeg. Lily? Går det bra? Ja! Du sitter og ser på tappen sin inne på rommet. Så det det jeg har av klær til meg. Til babyen så har vi med det lille settet her i størrelse 50, med body og bukse. Langarmer. Dette var Lily sitt. Men jeg tror kanskje hun brukte det en gang, fordi hun var jo 54 cm lang når hun ble født. Så vi har med det i 50. Så har jeg enda en sånn body i 50. Også en sånn body i, det her vel egentlig bare newborn. Ja, 0-3 måneder er det. Og egentlig så trenger ikke babyen så veldig mye klær, men man vet jo ikke helt størrelsen på babyene. Så jeg synes det greit å bare ha med noe i både størrelse 50 og 56. Har jeg i 56, så har jeg den. Den var også Lily sin.
Og jeg har med egentlig nesten bare, ja, så å si bare sånne som går, som du ikke må tre over hodet. En med I Heart Dad og en med I Heart Mom i størrelse 56. To bodder i 56. Og to bodder i 50, og så den 0-3 måneder, som jeg egentlig ikke vet hvilken størrelse er. Så har vi en liten bukse her i 56. Som også var Lily sin. Jeg har egentlig ikke kjøpt noen ting i 50 og 56. Fordi jeg har litt fra Lily, og jeg husker hun brukte det veldig lite. For hun vokste jo fort, og hun var relativt stor med en gang. Så vi har en bukse i 56. En liten pyjamas i 0-3 måneder. Også en liten pysj. Og så har vi to pysjer i størrelse 50 da. Disse husker jeg hun brukte, for de passet henne med en gang da. Så den i 50 og den i 50. Litt greie å ha på sykehuset. Så har jeg med litt sokker. Bare tre par små sokker. Som er mjuke og søte og knøtta små. Så har jeg en liten lue i størrelse 44 eller et eller annet, 42-44, så jeg tror det var en ganske nyfødt lue. Så ikke så har de noen luer der, men bare sånn til hjemreise så er det greit å ha en litt tynn lue. Og så har jeg bare tatt med denne her, tilfelle det er dritkaldt når vi drar av en eller annen grunn. Vi skal jo bare inn i bilen, men jeg tror han kan ha denne i bilen. Ellers så tar vi bare på en body og en bukse og lue og et teppe. Da kan han være litt tjukk å ha i bilstolen. Men jeg har den i hvert fall med. Det var også Lily sin i størrelse 56. Ja. Og vi bryr oss ingenting om ting er rosa eller blått eller gult eller hva det enn er. Jeg gidder ikke å kjøpe en ny dress når Lily brukte denne i 2 måneder, og den er helt fin. Så har jeg med bare et par stellekluter, eller sånne gasskluter. 3 stykker. Gulpekluter, greit å ha. Det blir kanskje litt søl og litt melk og litt sånne ting. Og så har jeg jo laget til ham en liten alpaka som jeg har heklet til han, som han skal få som en liten velkommen til verden gave. Så har jeg heklet et par små sokker, kanskje godt å bare ha når vi skal hjem. Og så har jeg laget dem litt lange, for som sagt så hadde jo Lily ganske lange føtter. Så jeg håper han får opp seg de. Og så har jeg laget en liten lue til han. Så alt dette er i babyull. Så jeg håper denne passer, at den ikke er for liten. Da har jeg i hvert fall det lille settet her til han som jeg har laget. Så kan vi gå over til litt sånn toalettsaker og sånne ting. Denne videoen er jo allerede lang, jeg skal prøve å forte meg. Veldig enkelt og greit. Jeg har bare med noe ammeinnlegg. Jeg har bare tatt med de som er i de der babypakkene. Så jeg har bare tatt med de. Trenger jeg flere, så kan noen bare stikke og kjøpe til meg. Tannbørste, så klart. Til Oscar, og tannbørste til meg. Noe veldig viktig, vaselin, eller et eller annet til leppene. For den blir tørre, for man puster og peser og blir tørr på leppene. Så jeg vil anbefale et eller annet lipsyl, et eller annet til leppene dine. Så har jeg med bare litt mineralpudder. Tilfelle, altså jeg er ganske sikker på at jeg ikke kommer til å sminke meg noen ting. Men jeg tok faktisk på meg bittelitt sminke med Lily den dagen vi dro hjem. En concealer, en bryngelé og en mascara. Det her er det jeg har av sminke. Jeg har med en liten kost. Og så har jeg jo til leppene. Også til leppene. Skal i hvert fall være hydrert på leppene. Tannkrem. Veldig kjekt å ha. Et pannebånd. For å få håret vekk fra ansiktet hvis jeg føler for det. Også en hårklype. Greit å ha. Litt hårspenner og hårstrikker.
også greit å ha. Og så har jeg med et par ekstra linser. Jeg bruker døgnlinser nå, som jeg har på hele tiden. Det er greit å ha noen dagslinser, bare sånn tilfelle. Og så litt micellar cleansing. Den Garnier micellar cleansing water-tingen. Og noen bomullsdotter, bare sånn for å rense ansiktet litt. Så har jeg bare den pakka her. Med shampoo og balsam, så var det egentlig en kur, men jeg satt bare i kroppssåpa vår. Så jeg har en liten sånn palmolive-såpe. Og så er det, ja, bare shampoo og balsam egentlig fra Ossi. Liker. Før jeg ble frisør, så brukte jeg faktisk også en del. Bare rett og slett en shampoo og en balsam. Og så bare en deodorant. Greit å ha. Snus til Oscar. Greit å ha. Så går vi over på snacksen, som vi skal ha med, fordi det er viktig, synes jeg. Så vi har med vi her, chiafrø og havsalt. Er ikke det? Riskaker. Chiafrø og havsalt. Maisriskaker. De i hvert fall. De er skikkelig gode, bare helt for seg selv. Liten pose med ost på. Litt nøtter. Så jeg kjøpte bare en sånn liten nøtteblanding med sweet and salty. Med litt sånn frukt og litt sånn. Det var godt å bare snakke litt på. Simon til Oscar. For det er noe han angret på sist, så var det at han ikke hadde med seg noe godteri. Marie kjeks. For det er tørt og godt, og hvis han liksom underveis føler for å spise et eller annet, så er kanskje Marie kjeks litt godt. Så har jeg med en del sånne barer. Det er litt fine sånne snacks mellom maten og ja, litt sånn. Det er greit å ha. Og så har jeg med litt sjokolade. Fordi, hallo, man kan unne seg en Snickers etter fødsel. Og så kommer jeg til å slenge opp i noe cola og Red Bull og litt sånn drikke. Det er det vi har i fødebaggen. Jeg tror egentlig vi har det meste. Det føles nå hvertfall sånn. Men ja, det var det jeg hadde i fødebaggen min. Men jeg kommer ikke til å ta med noen bleier. Jeg kommer ikke til å ta med noen eget dopapir. Jeg kommer ikke til å ta med noen håndklær. For det har de der. Og folk sier ofte at man kan ta med eget dopapir. Det ser ikke jeg noe behov for å fylle fødebaggen min med. Fordi, altså, det er ett fett om jeg tørker meg med grovt dasspapir. Eller det mykeste dasspapiret. Det, altså, du har akkurat trøkt ut et menneske, så ømt kommer det til å være neden til uansett. Så jeg tror ikke at Lambi dassrull kommer til å gjøre at jeg føler meg så mye bedre. Har du noen tips, eller ser du at jeg virkelig mangler noe, så bare gjerne legg igjen en kommentar. Tusen takk for at du så på, og hvis du orker å se på hele, så kult. Så håper jeg vi ses i neste video. Ha det bra! Åh, fy faen.